join me? Hei, Stian! Hei! Vær litt hva? Det viser ikke på streamen hans. Det tar litt tid. Nå er litt langt litt så fast. Åja. Åja, ja. Ja, men... Det tar litt tid. Hallo? Hei. Hola! Ser du på streamen? Ja, er det noen som joiner noen runder, eller? Stian? Ja, Disco Domination. Stian? Ja? Hva er det du skal streame? Jeg streamer! Jeg streamer nå! Han streamer nå! Ok, da må jeg se på. Ja, gjør dem til squads. Bestefaren min kommer også. Kan vi bare ta vanlige squads? Ja. Ja, men... Jeg er oppe! Nei, Stian! Stian! Ja? Ja. Stian, si ja. Ja. Jeg kan se det for streamen. Hilarious. Det tar litt lang tid før den kommer dit, da. Jeg ser det. Ja, men her lukker... Hvor langt... Skal du ikke streame skjermen din nå, eller? Eller... Eller skal du bare streame... Hvor mange er det som ser på? At du sitter der. Jeg vet ikke. Jeg får sjekke. Det er bare meg og Tobi. Ja. Men... Jeg hørte ikke hva han sa. Stian, skal du ikke bytte til... Stian, du må streame game også. Ja da. Det er en streame game. Ja da. Nei, for det streamer bare fjeset ditt. You only stream your face, bro. I take that house. That's my house. Ta midten. Det er en fysisk skrive i kjøkken, da. Nei, det er det ikke. Stian. Ja? Du må streame fjeset ditt også. Nei, jeg mener spillet. Når du spiller, du kan ikke bare streame hodet ditt. Gjør ikke det. Jo! Åja! Åja, sant, du... Åja, du har to streams på to forskjellige kanaler. Har du ikke? Nei, det har han ikke! Du er på feil! Det er et eller annet feil. Nå, hva er det du streamer fra, Stian? Hvilke program bruker du? Jeg bruker OBS. OBS. Jeg må sjekke. Eller han er shifty boy, ser at det ikke er... Jo, nå ser jeg på streamen din, Stian. Den glitcher, ass. Ja. Hva mener du med at den glitcher? Jeg er der. Jeg er der. Det kan være at jeg overgår. Jeg sa at jeg ikke rakt shifty. Alt er greasy mine. Men hvor er det han streamer spillet sitt? Hallo. På YouTube. Ja, men liksom... Jeg kan ikke se han. Jeg kan bare se trynet hans. Nei, du er på feil stream! Han har en stream til, Tobi. Du må ta på den som er direkte under. Stian, du må hjelpe meg. Det er en fyr på taket mitt. Jeg vil ha han vekk. Ja, men jeg har ikke... Ja, jeg da, ja. Han er nesten død. Stian, kom hit. We take this douchebag. He's going to die. Get it, mate! Get it!
today, you're going to die! You're dead, jeg trenger mate. Våpen! Mate, you're dead. Jeg trenger våpen! You're dead, mate! You're dead! Nei, Tobi, jeg trenger våpen! Hvorfor? Hvor er du? Jeg er bak deg. Åja, du trenger våpen. Takk. Vær hyggelig. Hvor er det? Er det Tobi gjør i våpenhusen? Han sier at man trenger våpen til å få noe. Åja, ja, det drept han. Ja, he's dead. He's very dead. Jeg er død også. And he, I think, that guy died of all that shit. Det er det som betyr noe. Kan dere se på streamen min? Ja, jeg skal bare... Jeg gjør det med streamen din glitcher. Fikser jeg seg nå? Nei, nå blir den bare bare. Jeg skal gå inn og se på streamen min. Så... Bare vent litt, du skal bare prøve å fikse det. Bare vent litt. Nå fant jeg. Jeg ser ikke på streamen, ja. Fordi den glitcher. Den hele skjermen er frysa. Jeg vet. Stian? Den har frysa. Han driver og fikser på den, tror jeg. Ok. Og den er mye slowere enn den andre streamen. Matti, hvem er det du spectator? Stian. Han står bare rolig akkurat nå. Nå spectator jeg det. Nei. Det er sånn. Tobias. Nei, ikke Tobias, men Herman. Nå står stikke av, cirka. Jeg trenger ikke å stresse meg til det. Det eneste jeg trenger er kanskje en medkit eller noen band-aids. Eller en chug, hvis det hadde vært noe heldig. Jeg bare lever kjapt, sånn kjapt, så bare joiner jeg noen games med Henrik eller noe sånt. Ok. Lopp. Sånn her. Vi spiller på PC-serverne, da. Hva da? Vi spiller på PC-serverne. Den må snart bli vekket ut av den dvalen sin. Vi må stikke ganske snart. Vi må stikke nå. Nettopp. Stian, vi må stikke. Han fikser på det, bro. Ja, men han beveger seg, ja. Ikke så pek, jeg ser ikke det, da. Ja, sorry. Ja. Gleder du å fikse den? Ja, det synes jeg er bedre på streamen. Ok, jeg skal sjekke når jeg kommer til streamen. Ja, streamen din er bedre, Stian. Jeg vet med triks med disse tingene her. Først blir det sånn her. Ta en shadowstone, så hopper du på de her. Jeg vet det, han er sykt høyt. Dere da, folkepper. Ok, vi kommer. Jeg har shadowstone, så hvis jeg skal ta en shadowstone. Jo, på flenke da. Ja, jeg går ut av slenken. Åh, jeg er rett rundt fyr. Dette er han. Jeg er her borte. Ok, jeg må gå ut av slenken. Dere er ikke fra det. Åh, helt dobbelt. Du har ikke noe mer shields. Ja. Vi har 4 minis, så det går bra. Det er litt damage. Du kan nømme, og så er jeg noe selv. De kommer 2. Ok, jeg kommer.
Jeg kommer, jeg gjør, jeg gjør. Det er glitt for meg. Shot på null damage. Nei. Hater du det? Faen. Svart. GG stopp. Hvor er Matti? Han livet. Ja, Matti livet, fordi han skulle... Jeg bare invitere han for sikkert skyld, ja. Nei, han skulle spille med Henrik. Samme rimo som... Ja, streaming glitcher fortsatt. Da må jeg bare fikse en liten ting her. Hm? Ok, beklager altså. Ja, han måtte lide, fordi han skulle... Sånn. Ok, jo, hva faen er det som skjer her? Hva søren skjer? Ja, det var akkurat det jeg spurte om. Hva er det? Nei, ikke... Ja, greit. Jeg stikker det huset der. Jeg tar det huset der. Skal du ta en lukker? Jeg stikker der. Ok, jeg har merket huset mitt, jeg tar det store huset. Det huset der. Hvorfor glitt? Stian, driver du med til tempelet? Ja. Tobi, det er mye bedre at Stian går med en av oss. Du, se i chatten. Fordi... Se i chatten. Ikke sånn. Ikke sånn for... Stian kan gå med der ute. Se i chatten! Ok, kan vi droppe faken i stedet for? Ok, dette er den, den greia her. Dette er den greia her. Ole, jeg snitter på den. Nere, jeg sitter først, jeg er tre. Du er støkk. Jeg kommer og hjelper deg, jeg skal. Jeg må se livet tre, ja. Jeg kommer, jeg. Tobi, det er mye bedre. Nå kommer jeg. Bra sted til å komme ned. Ok, jeg er ute gå en minigun. Hei, jeg kommer ned. Jeg bare hoppet på det treet her. Dere, jeg kommer ned. Men jeg har ikke noe våpen. Jeg har et våpen. Kan jeg få våpen? Jeg har bare et våpen. Hva heter du, Tobi? Herman, er du lilla? Hva er det? Jeg er lilla. Jeg prøver å finne et våpen til deg, Stian. Jeg har et våpen, jeg har et våpen. Ok. Minigun med null ammo, det er jo bra da. Du, streamen er fiksa. Ja, men jeg hadde kom, så. Herman,
Dere, kan dere beskytte meg litt? Hvem er du? Er du blå? Yeah, jeg er blå, ja. Jeg må ut med hunden min litt. Ok. Vi kommer. Kommer. Jeg bare samler litt materialer. Tobi, ser du på livestreamen? Nei, jeg skrur den på nå. Sånn det faen er her, ja, ta det som det. Det kan hende at jeg må gjøre lekse snart. Ok. Ok, den henger ganske langt etter da. Ja da. Den henger veldig langt etter da, Stian. Ja. Hva er det da? Er det gøy å være på med livestream, eller? Ja, det er det. It feels good. Ja. Stemmer det helt ødelagt ut. Stemmer det helt ødelagt ut. Så jeg var noe kjøst. Det er nesten 300 mat. Det er nesten, jeg har 300 mat. Shit, Stian, hjelp, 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 hjelp. Stian! Jeg kommer, jeg kommer, jeg kommer, jeg kommer. Jeg går ned og bakker. Jeg ble også skutt på. Det var to stykker. Herman! Herman! Jeg kan ikke snakke når jeg dør, Tobi. Tobi! Tobi, jeg kan ikke snakke når jeg dør! Tobi, jeg kan ikke snakke når jeg dør! Jeg kommer til å dø. Hallo? Jeg kan ikke snakke, jeg kan ikke snakke når jeg dør. Can't talk when I'm dead, bro. Can't talk when I'm dead. Sjekk chatten. Hei, du. Hei, Tobias. Er du Tobias? Velkommen til huset. Velkommen tilbake. Vi døde. Jeg så det. Så du på oss? Nei, jeg så at dere hadde dødd. Ok.
Ser dere på livestreamen? Ja. Skal jeg kjøpe nye emo? Ja. Hva tvinger dere til å kjøpe livestreamen? Det er ikke verdt. Er dere inne for jeg? Dere, jeg kommer tilbake til streamen snart. Jeg må bare virkelig på do. Jeg må virkelig på do her. Se på streamen, jeg må på do! Hallo. Jeg så det. How do you do, boss? How do you do? Nei, jeg så det. Hva er det busnoft? Nei, jeg tenker mer liksom Viking Village. Jeg kan si det. Er dere inne for jeg? Dere, jeg kommer tilbake til skolen, så jeg må bare virkelig. Stian? Han må på do. Ja, ok. Jeg er tilbake! Ja, da kommer ikke til å rekke det, da. Jeg er tilbake! Stian, prøv å komme deg til vikingbyen. Prøv å liksom... sette ut glideren din. Jeg har allerede gjort det. Med en gang. Jeg har allerede gjort det. Hvor mange er det som er på stedet? Bra. Tre. Det er ingen som lander her. Okay. Bare oss. Er det denne båten? Hørte dere meg at jeg skulle si at jeg går på do? Ja, jeg hørte det, men bare på... Streamen? Streamen. Men at Stian rekker det, da. Nei, ringen er med oss. Guden er med oss. Hallo! Guden er også med oss. Var det bra? Ok. Våpen igjen. Trenger våpen for shotgun. Ja, det ligger masse shotguns og sånt rundt. Ja, jeg trenger også skudd da. Ja, men... Det er bare å finne ammo-boksers da. Men det er jo vanskelig. Kan man høre på meg si hva jeg sa? Ja, jeg hørte det. Guden er med oss. Jeg var bare borte litt. Guden er med oss. Seriøst. Jeg kommer og rester deg. Jeg har også medkit. Jeg falt ned fossen. For jeg skulle ut av båten, og så glemte jeg at det var noe av båten som tippet ut. Jeg har medkit. Takk. Men jeg vil ikke redde deg! Nei, jeg kan ikke. Ja da, jeg skal komme. Yeah! I'm invisible. No, you can't see me. Takk, Stian. Vær så god. Takk til deg! Og takk, Herman. Takk til deg! Hvorfor det? Vi har en challenge mot å revive folk. Ja, det er jeg også. Forskjellige matcher. Takk til deg! Jeg trenger bare én... En revive! Seriøst!
Jeg mangler to. Hvem? Hvordan? Jeg er støkk. Gå om! Nei, jeg dør! Jeg redder deg! Ja, men jeg får damage her nå! Jeg prøver. Jeg bruker en medkit, for jeg har mistet 5 liv. Herman, ja. Ok. Jeg nokka. Stian. Seriøst. Seriøst, Stian. Tusen takk. Oh, dude, jeg også pleier to revive hver eneste match, ja. Jeg visste at jeg hadde det. Det. Han finner meg meds. Herman var så snill at han brukte det opp. Jeg har jo 3 bigs, men... Det er fan! Herman, jeg går med snipping. Det er fan, jeg går med snipping. Det er fan, jeg går med snipping. Joiner dere Greasy? Nei, jeg skal gå bort til de dusjene hos her. Stian, kan jeg få lute den med kjelleren? Nei, min Stian, jeg får den med kjelleren. Er det også Halloween her nå? Ja, men hallo Stian, jeg skal ha den med kjeller. Du kan ta den andre. Se fra hvis dere finner meds da. Det ligger Band-Aids her. Tobi! Du luta bare kjelleren. Jeg skal lute her. Ja, det er fortsatt mitt hus. Ja, men... Jeg luta ikke noe i de andre huset. Her må han luta huset mitt! Du har ikke bare vært kjest. Ja. Hvis jeg hadde vært kjøst, så hadde jeg tatt dem. Ja, men det er faktisk ikke jeg. Det var ikke huset ditt. Nei, men jeg er jo egoist. Jeg er jo egoistisk. Pipene gir meg ikke noe. Seriøst! Tobi, kom til meg. Du er litt uforsiktig da. Jeg ser at jeg er litt uforsiktig. Tobi, kom til meg! Ja. Ja, hvem sier det? Yeah. Er det Stian? Stian er babystemmen. Stian, jeg er foran deg. Ja! Takk! Nei, Stian, det er våpenet mitt. Stian, dropp det. Nei, Stian, dropp våpen. Stian! Stian! Gi meg bursten din! Stian! Stian, gi meg bursten min! Du kan vente litt. Gi meg den! Den eneste av den! Nei, Stian, gi meg bursten min! Stian, drit i! Jeg er ikke kjent på trollen. Stian, jeg kødder ikke. Jeg reporter deg. Takk. For hva da? For loot-stealing. For mobbing. Jeg reporter for mobbing. Det har vært folk her i snobby, dere. Ja, jeg kan snipe dem hvis du vil. Har du snipe? Jeg ser ikke. Jeg er på streamen. Jeg bare sånn, har du snipe? Tobi, ser du på streamen? Tobi, ser du? I'm a bush. Nei, Tobi, ser du på streamen? I'm a bush. Du må se på streamen. Herman, du kan ikke se meg. Hvorfor det? Det er en busk. Nei, du må se på streamen min. Jeg kan se deg. Du må se på streamen min, ok? Ok. Står det ikke at jeg ser på den da? Nei. Står bare to. Ja. Ja, ok. Nå skal... Jeg ser ikke på streamen din. Herman, du kommer til å bli en ulykke resten av livet ditt. Sånn, jeg ser på streamen din. Det står to.
du må se på slutten hvert, ass. Men jeg er bare 24 igjen, da. Jeg er en busj. Jeg fortjener respekt. Vel, er det en fyr i den busjen her? Jeg fortjener respekt som en camper. Alle elsker meg. Elsker camper. Ok, jeg ringer dere når det skjer angrep. Nå. Ikke ring. Hva med å skrike det? Ikke ring meg, jeg ringer deg! Vi har blitt rammed. Hva kaster du? Noen vil streamsnipe meg. Jeg har fått en Lamborghini. Noen vil streamsnipe meg. Noen streamsniper deg? Hva betyr det? Hæ? Vet du ikke hva streamsniper? Nei, jeg husker det ikke. Eller, jeg har aldri hørt ordet det. Nå burde du vært skuffet av deg selv. Ja, men jeg har aldri hørt noen si det. Jeg ser ikke så mye på stream, så jeg bare... Det streamsniper er at noen killer deg mens du streamer. Hva betyr det streamsniper, sier da? Ja, men det er ikke jeg som kjører. Ingen har kjørt. Eller ingen har kjørt. Du skremte livet ut av meg, Tobi. Du er sånn ny, du. Need a ride. Gå ut av bilen! Hvorfor det? Fordi du lager ekstremt mye lyd. Det er sant. Vi skal få denne dubben. Veldig skruffet av deg, Tobi. Blir du skruffet av deg? Jeg er veldig skruffet av deg. Vet du ikke hva å være skruffet av deg, Tobi? Oss! Er det ikke smart hvis du ikke vet hva skruffet betyr? Jeg vet hva skruffet betyr. Skruffet betyr skruffet. Tobi. Hvem av oss var som hadde skar? Yeah. Ingen. Jeg er lilla burst. Tobi, kom til meg. Kom til meg, Tobi. Her kommer. Hallo. Der er fyren! Hvor? Er det? Kommer. Her! Hvor er det meg? Hvor kan da? Det er her man får skaren. Ok, jeg får høntingen. Åh, noen sniper. Get cover! Ellers så får jeg ikke noen ting. Åh, han kommer derifra. Bak oss. Nei, bak oss. Sånn. Du sniper bakifra. Jeg vet det, men du stenger oss jo ute. Au! Takk, bussen min er borte. Jeg ser det ikke, jeg vet ikke hvor det er. Jeg ser det, men. Så dykker han akkurat i det, da. Det gjør vondt. Er det i basen? Hva er det her? Ja, i basen og ved treet. Nei, liksom ved... Det er ingen. Å, det er det. Det er den. Oi! 14 liv har jeg igjen. Tobi! Ok, dere, jeg skal pushe. Jeg skal okay, ta denne, og så skal jeg skal... drikke et big, og så skal jeg pushe jeg skal... dem. Vi skal prøve å adlede dem, mens du pusher. Ja, jeg skal prøve å flanke dem. Jeg eksploderte da. Ja. Kanskje kvinner. Oh, jeg er nede. Oh, shit. Heal Stian, de kommer til å pushe. Ja, han kommer. Ser det? Yes! Done it! Nok han henne, nok han henne. Bare en som satte meg. Ja, han er her. Bare fyr som bare gikk rett på meg. Han er her hos meg. Du, de har bare to hals! Jeg vet det.
Oh, det er flere! Ja, det er flere på den andre siden. Åh, oh, dere, vi må stikke, vi må stikke, vi må stikke, vi må stikke med en av. Den følger etter oss, jo. Dere glemte meg. Åh, oh, kan jeg få byggen, kan jeg få byggen? Jeg har 10 liv. Jeg har 2! Ja, det samme er jeg. Han kommer opp, han kommer opp. Jeg må bare denne reloade. Ja. Det har fortsatt nevnet Stian. Jeg kommer. Ok. Ok, jeg må farme litt. Dere fyr opp hos dere. Her er det en fyr opp hos oss. Nei, det er det ikke. Ok. Ikke som jeg vet, hvertfall. Jo, det er det. Ja, jeg hører han. Han er rett ved meg. Nei, jeg nokka! Av stormen? Ja. Og... jeg er innenfor. Ja, det er ikke jeg! Åh, Gud. Han bare sitter igjen med halva. Vent det. Jeg må bandasjere. Ok. Oi, faen, det var han! Stian? Faen, Stian. Ødelegg den, ja. Han kan one-shotte deg. Åh! Ja. GG's da. Ja, vi kommer langt. Ja. GG. GG. Det var et bra spill, altså. Vi kom langt. Ja, jeg kommer til å ta hjul. Åh, oh, Hvem lever jeg dere i? Jeg lever 17. 33. Stian, hvem tar er du i? Eller hvem lever er du i? Vet du hva er det beste er? Ikke tøy fra BR. Vet du hva det mest dritt er? Ikke tøy fra BR. Jeg må drepe 2 med shotgun. Så vet du hvor jeg tenker at vi kan dra da, er nok kanskje Retail Row. Ok, this is my house. Du mener det... Hundehuset. Ja, jeg blir med deg. Hundehuset. Hvor er Stian? I spillet? Ja, her. Ja, men... Åja. Oh, ja, den bare plugget seg selv ut, jeg vet ikke hvorfor. Måtte bare koble den tilbake. Vet du hva er det verste her? Leketøy fra BR! Er det de to andre som ser på streamen da? Jeg vet ikke. Vet ikke? Jeg mener kanskje vi har startet. Jeg lever streamen. Martin tror jeg ser på. Liva du streamen? Bare skriv i chatten hvis du er Matti. Ja, men han kan ikke. Han vet jo. Nei, men Matti har ikke YouTube-kanal. Ja. Så han kan ikke skrive. Hallo! Jeg bare joiner. Så jeg finner noen våpen da. Ja, det er bra at vi lander sjansen. Åh, Stian, jeg tror du var 4. Du krever jo dette. Finger et våpen. Er du en fight? Nei, skjønner du. Det er her nede. Død.
Jeg vil ha en shotgun. Jeg er overpowered med shotgun, jeg. Jeg synes det i hvert fall. Stian! Det ligger et våpen til deg. Takk. Tusen takk. Takk. Herman, kom til meg. Herman, hallo. Kom til meg. Jeg skal gi deg en ting. Stian og Herman. Åja, takk. Jeg kan bruke den. Dere. Help, please. Ja, vi hører deg første gangen. Ah, bakfra. Oi, faen. Ja, jeg har sluttet. Yes. Epic friends. Veldig. Hvem er Herman? Jeg er Mr. Dummet Loki. In-game, accept. Ja, accept av friend requesten din. Yay! Vi tar litt soul rings 50, da. Ok. Så vi kan få litt skinga oppi her. Ja, så kan vi ta og rette noen, kanskje. Ja. Og så får vi kanskje noen litt royals. Veldig. Vent litt. Skal vi sende Alexander? Eller hva gjør han nå? Ja, save. Ja, jeg tror du spilte på den switchen. Hæ? Jeg tror du spilte på den switchen. Nei, jeg gjør det. Vi lander til det da. Ok. Blir du med å lande på den andre siden, men blir du med å lande her? Så vi kan få litt mer fight oppi, eller? Nei, vi dropper stiftet. Jeg dropper like der rett ved siden. Jeg må tenke på at det er så mange som går til tiltet. Jeg blir med Tobi, jeg. Ok. Det er bare for mange som går til tiltet. Skjøs. Jeg bare... Se på mappet, da. Ja, jeg ser på mappet. Jeg ser en billion folk. Det er bare oss to, Tobi. Det blir dritt, da. Og to til. Ja, Herman. Tobi, jeg blir klare for kamp. Ready to battle. Ready to battle. Det gjør jeg jo. Jeg trenger bare en AR, jeg. En AR og en shotgun, så er jeg klar. Jeg er klar, jeg. Jeg har noen slags kontroller her, og begge tar grønne. Piri-piri-piri-piri. Jeg trenger... Jeg har shotgun. En blå pump. Searching for chest. Fant den. En AR og shotgun. Jeg fant en legendary P90. Jeg fant en blå tack. Nice. Vet du hva? Jeg tror jeg får full shield, ja. Tobi, det er min chest. Sorry. Ready. Ja, vi kan jo fly. We can fly. Yes.
Hva er det? De har fått den tingen som jeg er mest overpowered med. Hva da? Den er hemmelig. Sniper? Double barrel. Double barrel? Hvem med språk er det du snakker da? Ja, men jeg snakker fransk. Pakistansk? Fransk, er man. Kobe. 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 Really? Wow! Wow, Hex! Har du vår Hex? Ja! Fikk du den? Hvordan fikk du den? Spill med en hacker! Leave gamen! Nei! Ja, report han! Da reporter jeg dere for å kalle meg reporter. Nei. Jeg reporter dere for at dere reporter meg. Wow, Hex er det som man kan se. Tobi mobber! Hva? Det er en hack! Ja, den gjør sånn at jeg kan skyte... Vet ikke Andreas hva hack er? Hæ? Hva sa du? Er det Andreas som snakker til? Ja. Han vet ikke, han vet ikke hva vår hack er. Skyt gjennom vegger. Tobi, det er mitt rett. Skyt gjennom vegger og se gjennom vegger. Mitt rett, mitt rett, mitt rett. Kobe, Kobe! Hvem er det som vi sitter på? Tobi, det er mitt tre. Det er hans tre. Nei, leave karten. Grøv, jeg står til. Grøv, grøv, grøv. Grøv, grøv. Det er to. Løv, Tobias. Don't worry about it. Get your back. Tobi, du må se på livestreamen. Jeg vil si om det er irriterende at den er i bakgrunnen. Du kan bare skru av lyden hvis du er. Yes! Tobi, visste du at du kunne bare skru av? Tobi, du kan bare skru av! Dere må sitte på shoppingplaten min, en av dere må sitte på shoppingplaten min. Tobi, du vet at du kan bare skru av lyden. Ja, men der må dere sitte på shoppingplaten min. Tobi, du kan bare skru av lyden. Jeg sa hvor jeg vil støy, du skal bli på. Jeg vil støy, du skal bli på. Bare skru av lyden. Jeg bare trenger. Stian, du sitter på shoppingkarten igjen. Hæ? Stian, shoppingkart! Gå! Jeg sa hvor jeg vil støy, du skal bli på. Jeg vil støy, du skal bli på. Åh, det er klart. Hva sa jeg? Hva sa jeg? Ok, ja, Stian kommer. Jeg er ikke avhengig av dere, altså. Kobe, Kobe. Stian tok leden fra meg. Og jeg er ett skudd på. De pleier hvis noen av dere finner skudd, da. Yes! Nå har jeg fått gjort en challenge. Yeah. Nei, jeg tok det. Har noen sniperskudd? Jeg aner ikke. Ja. Dere fyrer bare der borte. Let's see him, it's a John Wick! Come right to me! I'm John Wick, I'm John Wick! Shit! Let's see him! Look on it! Look on! How many kills are there? Herregud, du skjer det kills dine! Et! Det suger oss, bro. Ikke ta den! Ikke ta den! Ikke ta den!
Ta en ting du har engang! Ja, hvem er det? Hvem er, ja. Er det deg? Det er ikke meg! Jeg skyter på oss, og greier nok han. Tobi, er det deg? Du trenger skilt! Tobi, du trenger skilt! Ok, jeg trenger rifle ammunition, så jeg må følge seg til. Revol! I know where a guy is! Vi vinner helt sikkert. Jeg er dårlig. Ah, Anja. Tobi! Åh, shit, der var du! Kom her! Hilma! Hva faen er det du kjøper til meg? Lokk han! Hilma! Skatt. Hvorfor får jeg ikke skaren? For jeg ligger oppå den. Jeg hater å få gjøre det. Værst jeg vet. Ja, men det er ikke min feil at jeg krabbet. Hva sa Stian? Jeg har en silencer uansett, så... Herman, jeg har skilt! Nei, Herman, jeg har bandasje! Ja, Herman! Stian, du stjal luten mitt! Jeg har bandasje! Ja, men jeg vet hvor det er medkit! Jeg har medkit! Jeg har medkit! Stian? Ja? Du stjal skaren min. Ikke skar, jeg har denne. Silent skar. Nei, jeg tok den ikke. Jeg hadde den ikke. Tok den ikke? Nei, ja. Da var det en annen diesel. Hei mann, jeg har bandasje. Greit, vi selger inventoriet ditt. Bare sånn i hånda. Her er det mer ditt, altså. Vis at du har en burst. Bare ikke ta den hunting rifleen, den er min. Stian, du vis det. Move it. Ah, ok, jeg ser det. Ok. Go! Ah! Ingen får lov til å kille vennene mine! Er det sniper-rifle? Ok. Jeg trenger sniper-skudd. Det gjør jeg, ja. Synger det selv, ass. Jeg trenger sniper-skudd. Ja, det gjør jeg med heavy sniper-rifle. Hva skal du komme? Go be! Åja, jeg fikk jo alle deres. Åh, stormen kommer! B, du har flere kills enn meg. Men jeg har spilt mye bedre enn deg. Ja, vi har sett. Bra! Jeg har ingen kills, fordi dere stjeler dem. Jeg har nesten ikke vært med dere denne runden. Ta det da. Samme for meg, ta det. Jeg liker ikke det. Er det noe til å ha den? Mobber! Takk! Jeg elsker den lyden av slåskap. Nå er det bare kjedelig, men fin. Nei, det er verst. Hva gjør jeg da? Hva er det? Fighter dere? Nei, det er bare det. Jeg gjorde det med så flyt. En kom inn trap, og en ble da stormen. Jeg nyter veldig å spille med dere, men jeg vil spille litt solo. Ok. Da tar jeg Tobi og jeg Hallo. Se på liften. Er det bakke? Tobi! Hvorfor livet er Herman? Han har lyst til å spille litt solo. Ok. Ok, Tobi, du må høre nå. Du må se på liften. Ja, men...
Bare ta den lyden. Men Stian, ja. Skal du ikke spille Fortnite mer? Hæ? Se på streamen. Hva sa du, Stian? Se på streamen. Ja, men jeg skal ikke spille Fortnite akkurat nå, ok? Kan du se på streamen da? Ja, det skal jeg, ok? Okay. Rett. Ok. Ha det. Du må se på streamen. Hæ? Du må se på den streamen. Ja! Ja! Bare se! Den er på tur. Så fint! Men du må se hva jeg gjør. Bare sikk på siden her. Hvis du har lyst til å se på, bare sikk på siden her. Ok, bare vent litt. Elvestad. Stian Elvestad. Bjørn? På tide å finne her. På tide å finne
finne folk som jeg kan drepe. Hvor skal jeg gå, dere? Salty eller Fatal Field? Ok, la meg se. Ok, da går vi for salty. Let's go.
at andre folk er så gode nå.